Hallo barn og mennesker med ulik grad av autisme. Velkommen tilbake til den såkalte mobbekanalen her på norsk YouTube. I dag så skal vi snakke om et ganske interessant tema, nettopp YouTube-skolen, men først så skal jeg bare forklare sånn hvorfor det ikke har vært videoer, og det er på grunn av eksamener, og jeg kommer ikke til å si unnskyld for det denne gangen, selv om jeg gjør det i hver jævla video. Fordi det er en god nok grunn, ok, til å ikke laste videoer, så jeg håper dere liksom forstår det og ikke blir sånn super-triggered. Men i tillegg da, så vil jeg også bare nevne det at de siste ukene så har det kanskje så veldig mye videoer, men de videoene som har kommet da, har vært mot ofre som jeg ikke føler at har klart å liksom forsvare seg selv sånn ordentlig da. Det har vært sånn veldig easy prey. Selv om meme rundt for eksempel Victoria-saken har vært jævlig morsom, og engasjementet har vært superhøyt, så er det sånn, jeg har en litt sånn større interesse for å ta noen av de litt større fiskene da i dette YouTube-havet. Så nå er jeg spent på hva som skjer med denne YouTube-skolen og hvordan ting fortsetter fremover. Jeg har forresten ikke fått den der politianmeldelsen i posten enda, hvis noen lurte på det. Så jeg vet ikke om saken har blitt henlagt, eller om jeg skal betale noe bot, eller sone noe fengselsstraff, eller hva det måtte være. Men uansett da, til dagens hovedtema, nettopp YouTube-skolen. YouTube-skolen, det er sånn kort oppsummert YouTubere som holder, eller har en skole, hvor de er lærerne, og hvor de lærer bort sine ferdigheter til elevene som går der da. Og det høres jo egentlig ut som en ganske sånn kul greie da, ikke sant? Og sånn, de kuleste norske YouTuberne skal lære bort sine ferdigheter og sine talenter til barn, eller elever for den saks skyld. Og det er jo selvfølgelig mitt favorittnettverk som avholder denne YouTube-skolen, nemlig Nordic Screens. I fjor, 2016, sommeren, så var det den første gangen da YouTube-skolen ble avholdt da. Kort fortalt så gikk det veldig, veldig dårlig, i hvert fall i den der oppmeldingsfasen, og det hadde med at prisene var dyhøye. Akkurat på det punktet, eller i fjor, så husker jeg ikke hva prisen var på, men det var vel på over 3000 til å starte med da. Aldersgrensen også var på 12 år, noe som er interessant å merke seg, med tanke på at målgruppen til alle de YouTuberne som avholdt sine timer, eller seksjoner, eller hva det måtte være, er på under 12 år da. Så de fiksa på det da, sånn i siste liten. De satte opp en klasse for barn mellom 10-11 år eller noe sånt, på 30 plasser eller whatever. Men uansett da, problemet var det at de klarte ikke å få solgt disse billettene. Det var så mange som prøvde å promotere denne YouTube-skolen, og de prøvde hardt altså. De prøvde drithardt, men det funket ikke til, altså det var liksom ting nytt da, og det er forståelig, fordi for det første, det er første gang YouTube-skolen ble avholdt. Og i tillegg så er det her med at prisene er jo sinnssyke da. Men det er jo ikke bare det da. Fordi i år så har vi de samme problemene. Prisen er skyhøy, den gir ingen mening whatsoever. Og det er mange av dere som tenker sånn, ja men hvorfor gir ikke prisen mening? Jo, ok. Hovedsakelig så er grunnen til at denne prisen ikke gir noen mening, at det som faktisk blir gitt og introdusert til disse elevene, er gratis informasjon. Norske YouTubere er talentløse. Det er ikke noe spesielt med norske YouTubere. Jeg sier ikke at min kanal er noe spesielt i det hele tatt. Jeg vil si at min kanal er ganske langt under det på en måte norske gjennomsnittet i kvalitet. Men jeg står i hvert fall for det. Jeg prøver ikke å ha en skole hvor jeg later som at jeg har masse ferdigheter som jeg kan lære bort til barna. Mange av dere tenker sikkert noe sånn, ja, men Tape, du vet jo at det å lære bort ferdigheter til barna om YouTube, det må være veldig bra, og da lærer de masse, og så kan de få masse norske YouTubere til å bli glad. I praksis så ender det opp med at vi får enda mer cancerous drittunger som nå plutselig lærer seg hvordan de redigerer, altså lydnivå i videoene sine, så alle blir sånn drithøye, og kvaliteten overall, altså bare ta og se, søk opp for eksempel kids da, som du ser at har hatt vlogger fra YouTube-skolen 2016, og så ser du på forskjellen fra før og etter de var på YouTube-skolen. Det er ingen forskjell whatsoever, og det jeg tenker nå er at i bunn og grunn så handler YouTube-skolen om at Nordic Screens, de tar betalt for at elever skal få lov til å komme og møte sine YouTube-idol. 4000 norske kroner for å møte sine YouTube-idoler i sommerferien. Det finnes ikke én norsk YouTuber som er verdt 4000 kroner. Altså, ok, det hadde vært greit om de hadde hatt sånn, ok, 500 kroner da, 500 kroner. Og så hadde det vært et frivillig, gratis opplegg fra lærerne sin side, altså at de norske YouTubere frivillig
hadde gått og møtt opp på den skolen og holdt undervisning. Ja, ok, det hadde vært fint om de hadde fått gratis mat og bla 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 bla. Mennesker kan ikke jobbe på tom mage, liksom. Men det er ingen, ingen av de som jobber her som fortjener noen form for kompensasjon for at de får lov til å stå der og reklamere for sin egen YouTube-kanal. Og egentlig bare være en ren reklameposter da, for sin egen kanal. Jeg synes det er helt, helt absurd. Og jeg tenker sånn, ok, hvor vanskelig er det å bli en norsk YouTuber? Ok, hovedsakelig da, altså det her kan jeg lære dere nå da, så dere som tenker å melde dere på YouTube-skolen, jeg kan bare ta og gi dere en sånn liten oppklaring i de fire punktene er det vel, som man trenger for å bli en norsk YouTuber. Nummer en er at du må droppe ut av videregående. Det er veldig, veldig viktig. Du kommer aldri til å bli stor på YouTube uten å droppe ut av videregående. Altså, sånn, hvis du tenker, ja, men tapp i meg, nå har jeg utdanning for å komme videre i livet. Det er bullshit, ok? Bare se på YouTube-toppene. Ikke videregående. Nummer to er at du enten må ha en form for Asperger eller autisme. Downs også funker bra. Ja, ulike mentale handicap, rett og slett, funker veldig, veldig bra for å bli stor på norsk YouTube. Nummer tre er selvfølgelig at du må ha en trist historie å fortelle til fanbasen din, sånn at de skal synes synd på deg og følge med på deg, fordi hvis de synes synd på deg da, så kommer de ikke til å ikke se på videoene dine, for da tenker de sånn, å dakar, det er så synd på han, han ble mobba da han var liten, å jeg må se på videoene hans, hvis ikke så indirekte mobber han igjen da. Og til sist så må du også ha sosial angst da, du må ha veldig store vansker med å i det hele tatt interakte med andre mennesker på generell basis da. Og så skal det bare kjapt sies også, rundt dette her med YouTube-skolen, at det er ikke noe sånn overnatning eller noe sånt. Det er basically sånn at elevene, de får møte opp. De møter opp på stedet, og så må de finne et alternativt sted å bo da, i Oslo eller hva enn det måtte være da. Ellers må de bukke seg inn på hotell da, for den saks skyld. Så utgiftene på det her er jo skyhøye for i hvert fall den målgruppen de går etter. Det er tross alt altså kids på 10-12 år som denne skolen er ment for. Og jeg må bare få lov til å si det her. Hvis du er over 12 år og har vært på YouTube-skolen, eller vurderer å dra på YouTube-skolen, så må du seriøst revurdere livet ditt. Det er greit om du drar der for å være et jævla troll, eller hva enn måtte være, men hvis du har planer om å dra dit for å lære noe, da må det skje en revurdering av livet her, altså. Da kan jeg hjelpe deg med hvordan vi ender ting her, ikke sant? Dignitas, it's gonna happen. Men, ja, det var egentlig det jeg tenkte å si om YouTube-skolen. Jeg hadde mye frustrasjon rundt denne skolen, rett og slett fordi jeg... Det var så mye bullshit med den skolen i fjor, med at det er, hovedsakelig det at det er overpriced, noe som er en jævla scam. 4000 kroner for å møte en lærer som er pedo, det er litt sånn litt snodig, spør du meg. Men det er ganske mine tanker da, om YouTube-skolen, om du ønsker å melde deg på eller ikke, det får være opp til deg. Det her er egentlig bare en mer sånn, vet ikke ta det her som en sånn alt for seriøs video, det er bare litt sånn mine tanker rundt det. Men så er det en annen ting da, som er litt mer seriøst da, enn det her, som jeg har fått litt greie på da. Det går nemlig noen rykter da, om meg og mitt innhold da, i YouTube-Norge. Og det er veldig mange norske YouTubere som nå anklager meg for å være grunnen til at deres inntekt minsker da. Både på grunn av lavere ad revenue og at sponsorer blir mer skeptiske da. Og jeg vil gjerne bare si beklager til alle dere norske YouTubere som føler at jeg på en måte har... Nei, sorry, altså, jeg klarer ikke å fake det. Jeg har faket det alt for mange ganger. Hvis du har et problem med at jeg forteller sannheten om YouTube Norge, så skaff deg en ordentlig jobb. Slutt å være en taper. Sånn, tusen takk, adjø.